Her tenkte jeg å ta litt eksempler på diverse typer sensorer som kanskje er litt mer generelle. Vi har allerede nevnt dette her med temperatur flere ganger, så tenkte jeg at dette her kan vi ta som et eksempel. Jeg tenkte på å ta litt av det bevegelse. Det er for eksempel akselometeret som vi har ofte i mobiltelefoner blir brukt, som kan si litt om hvordan vi beveger oss og hvor raskt beveger vi oss i forhold til vår kroppsholdning. Det er veldig viktig. Vitaltegn ofte også blir brukt for å monitorere pasienter utenfor sykehusmiljøet. Når vi snakker om sensorer som skal kobles til kroppen vår, så er det ofte vitaltegn som kommer i bildet. Og der kan det puls, oksygenmetning, temperatur, alle disse faktorene kommer i bildet. Når vi snakker om temperatursensorer, så er det ofte noen av de viktigste strategiene basert på såkalte konduktive eller radioaktive, i hvert fall i medisinsk sammenheng. Snakker vi om konduktive metoder, så er det ofte en sensor som er i kontakt med selve måleobjektet. Så snakker vi om konduktive temperatursensorer, så er det ofte disse her termistorene som settes inn under tunga, eller temperatursensorer som er koblet til pasienten sin kropp. Når vi snakker om radioaktive, så er det mer stråling, ikke kontaktsensortype. Et av de enkle eksemplene er de såkalte bevegelsedetektorene som man har ofte i et rom. De er basert på temperaturendringene av vår kropp, som blir målt med radioaktiv måleteknikk. I kroppen vår så har vi følgende system. Det er ofte en termoreseptor som ligger subkutan under huden. De er basert ofte på varme og kulde. Og de kan altså detektere de endringene. Vi vet ikke helt 100% hvordan de virker, men de kan detektere de små endringene i temperatur. Få dette her overført til et elektrisk signal som kan overføres via nervene videre til hjernen vår. Det samme tanke kunne man tenke seg med en såkalt konduktiv sensorikk, som er mer med kontakt. Da må man ha en måleelement, et eller annet form av en pakning og noen ledninger som fører dette her videre til resten av systemet. La oss ta et eksempel. Hvis du skal steke kjøtt på kjøkkenet, så tar du ofte en sånn kjøkkentemperaturmåler, som er en sånn stang, en metallstang, som skal settes inn i kjøttet. Den metallstangen i utgangspunkt er pakningen. Inni den så er det selve, altså den sensorelementet, selve sensoren, som kan være basert på for eksempel endring av motstand, eller en termistor som kan bare rett og slett endre, altså kan altså rett og slett gi fra seg spenning basert på endring av temperatur. Og dette her kan kobles via de ledningene til resten av systemet og bli forsterket og legges inn i måleinstrumentet som inneholder blant annet kalibrering, kommunikasjon hvis det er behov for, og lagre data. På kjøkkenet selvsagt så har man ikke behov for dette her, men det var fint å ha en sånn ovn som kunne gjort dette her. Altså. Når vi snakker om kontaktsensorer, så er det enkelt, altså at man kan ha kanskje en temperatursensor under tunga, det vi kjenner godt til. Men det finnes andre varianter som kan måle temperaturen i kroppen vår. Og da er jo spørsmålet, kunne du tenke deg noen andre former av temperaturmåler som ikke har behov for dette her kontakten? Noe à la for eksempel disse sensorene som måler temperatur i ørene våre.